Greit. Da går vi gjennom mobbeliggen, som har innleveringsfrist på onsdag. Men som sagt, jeg sender løsningsforslaget etter at fristen har gått ut. Alle vi har vel vært kanskje? Ja, det kan også tenkes. Nei, det er noen som mangler da. Ja, men dere som er her, kanskje. Jeg vet ikke. Det er løst på to måter. Så vi tar den enkle måten først. Så det jeg sa at skriptet skulle ta to typer input, startdag og hvilken måned det er. Og så kommer litt sånn besvergelser for å få gyldig HTML. Og jeg starter tabellen min før jeg begynner på selve utregningen. Det som er statisk, altså hodet, det kommer først. Og nå ser jeg at det er feil på tegnsettet her, fordi at jeg overførte det fra en Linux-maskin til en Windows-maskin, og så videre og så videre. Bryr ikke meg om det akkurat nå. Og så for å finne antall dager, så går det selvfølgelig an å løpe gjennom alle 12, sånn som noen gjorde, med en switch. Eller så kan du huske på at det er en måned som har 28, og så er det 4 måneder som har 30, og resten har 31. Men, som sagt, det eneste grunnen til at jeg orket å gjøre det sånn, var at da fikk jeg vist bruken av default. Men noen brukte jo denne switch-løkka også til å få hentet månedsnavnet, sånn at måned 3 er mars. Og da kan du ikke gjøre sånn. Men skal du bare ha dagene, så er det her en kjapp og grei måte å gjøre det på. Mitt design på koden er at jeg tenker en og en rad. Og så vet jeg at det eneste jeg må ta hensyn til er at av og til så vil den første raden ikke være komplett, fordi at du starter ikke på en mandag. Så det man gjør nå, på slutten, den siste raden, så er det ikke alltid at jeg slutter på en søndag. Det er de to spesialtilfellene jeg må huske. For moroskyld så tar jeg vare på hvilken uke jeg er i, eller egentlig hvilken rad jeg er i da, ikke sant? Men jeg hadde ikke behøvd den hjelpevariabelen. Day, det er den nummer i måneden vi er på. Og så har jeg en variabel done, som er usann, og den er usann helt til jeg er ferdig. Og så er poenget at jeg skal kjøre denne forløkka der på linje 51, helt til jeg er ferdig. Og så må vi finne ut hva er betingelsen for å være ferdig. Fordelen med å gjøre det sånn som det her, med den forløkka som jeg har fra 51 til 60 her, det er at det danner komplette rader. Jeg er garantert at jeg får rader hvor det er 7 celler. Det var veldig mange som gjorde oppliggen som hadde på slutten så bare avbrøt de, og så hadde de 3 celler, og så var det de blanke var ikke med. Så her løper jeg over fra dag 1 til dag 7 i hver eneste uke. Og som sagt, det er to tilfeller jeg må sjekke. Det ene er vi på før vi har kommet til den første dagen i måneden, som altså betyr, er den ukedagen vi er på, er den mindre enn det som var startdagen for måneden. Så for eksempel hvis startdagen var lørdag, som er 6, så vil jeg skrive ut en tom celle. Men det her gjør jeg bare for den første raden, når uka er like igjen. Det er andre måter å gjøre det her på, men det er en måte å gjøre det på. Den andre betingelsen for å skrive ut en tom celle, det er hvis den dagen vi har kommet til er større enn antall dager i måneden. Da må jeg også skrive ut en tom celle. Hvis ikke det er noen av de tilfellene, så skal jeg bare skrive ut en celle som inneholder den dagen vi er på. Ferdig med det. Og så må jeg selvfølgelig øke dag med 1 hver gang jeg skriver ut. Så ser dere på linje 50 og 61, så passer jeg på å avslutte og starte raden. Så fordelen med å gjøre det sånn som dette er at du er sikker på at du får gyldig HTML-kode, og at du får komplette rader. Så det eneste magien er den if-testen på 52 og 54, som behandler bare de to tilfellene i starten og slutten av måneden din. Så når jeg er ferdig med den forløkka, så øker jeg uka med 1, og det eneste plassen jeg bruker det, det er i linje 52. Men du kunne jo tenkt at du hadde lyst til å vite det, for du bruker det til noe annet. Men det er en hjelpevariabel. Det er andre måter å bruke. Du kunne teste annerledes på 52. Og så er spørsmålet, når er du ferdig? Og det er det mange har gjort feil. Mange begynte å anta at det var, ja, det er 5 rader i en måned. Nei, av og til er det 4. Nei, det er 6.
Og så lagde man en forløkke, men å lage en forløkke som går til en grense som driver og varierer, det er rart. Så når jeg er ferdig, jo, det er når jeg har kommet forbi den siste dagen i måneden. Da er jeg ferdig. Så hvis dag er større enn antall dager, da er jeg ferdig, og da vil jeg ikke kjøre lage flere rader. Det mener jeg er en enkel og forståelig kode. Dere kan selvfølgelig være helt uenige, det er helt i orden. Men poenget mitt er å bryte det opp i rader, at du har en forløkke som tar for seg hver rad, og så skriver du ut rader helt til du er ferdig. Det er ganske viktig hvis du har brukt to forløkker her lenge til. Det er bare da man har den siste sjekken på samme måte. Ja, men poenget er bare at du har en forløkke. En forløkke løper fra en grense, start og slutt. Ja, men så lenge du setter den til 6 da, så har du en sjekk. Ja, men... Ja, men det er litt sånn, det strider, for meg da, så er det, hvorfor bruker du deg forløket da, når ikke den grensa 6 er reell? Nei, sier det. Hvis grensa di faktisk ikke er nummeret, men er en betingelse, så mener jeg at du skal bruke en while, men altså resultatet blir det samme. Så du må gjerne bruke deg forløket, jeg synes bare det er mer naturlig å si at jeg skal holde på med det her så lenge jeg ikke er ferdig. Ja, og så passer jeg bare på å avslutte den greien her. Men altså, det går helt fint å bruke en forløkke, så lenge du bare passer på å ha den avslutningen, at du sjekker på at du tar en break her da, i stedet for å si at done er like true, så sier du break. Funker det også? Jeg synes ikke det er like bra. Og det som jeg liker aller, aller minst, det er når du begynner å endre grensene på forløkka her nede dynamisk. For det kunne du også ha gjort. Og det er ikke bra. For da kunne du begynt med 4 uker, og så kunne du økt grensa så mye du trengte, ikke sant? Det er mange varianter. Ja, ikke sant? Så det er utrolig mange varianter her, men det å bruke en vareløkke forteller deg egentlig det du vil. Du skal holde på med det her til du er ferdig, og ikke lenger. Og du vet ikke om det er 4 eller 5, 6 rader. Så jeg insisterer egentlig på at her skal du bruke vare, selv om det funker med for. Noen vil kanskje si at på linje 63 der, den testen der, kunne du egentlig dyttet rett inn på linje 49, i stedet for å bruke den hjelpevariabelen done. Og det er helt riktig. Grunnen til at jeg av og til liker å skrive koden på denne måten, er fordi at det kan være andre betingelser som også sier at jeg er ferdig. I det eksempelet her så er det bare den betingelsen her, men det kunne vært tilfelle hvor det var noe annet. Så da hender det at jeg introduserer en hjelpevariabel. Men det er i hvert fall poenget mitt. Hvis du ikke har lyst til å gjøre det sånn som det her, da, så kan du gjøre det annerledes også. Og da tar du... koden er helt lik, men først, den første biten altså. Først så skriver du til tomme cellene med vareløkke. Og så tar du en forløkke som bare løper fra 1 til så mange dager som du skal ha. Og så holder du styr på hva som er ukedagen. Og hvis ukedagen er 1, så skriver du ut starten av en rad. Hvis ukedagen er 7, så skriver du ut slutten av en dag. Så denne den løper bare bortover hver enkelt rad, og så sjekker den hvor er du i raden. Og hvis du kommer til slutten av raden, altså på en søndag, så hopper den ned til neste mandag. Jeg synes ikke denne er like lett å følge. Men det funker det her også, og så må du helt på slutten da, sjekke om var den siste dagen en søndag. Og hvis det ikke var en søndag, så må du skrive ut noen tomme celler. Jeg synes som sagt ikke det her er bra, jeg liker å operere med rader. Jeg skal sende dere begge de her to altså. Spørsmål? Ja? Sender du den testen som du har med folk så, samtidig? Nei, det er den her, det er forløkka som den her koden du ser nå på skjermen, som er den riktige løsningen. Ja, men jeg tenkte på det vi håper med i forrige time, den forms... Åja, men det er, jo, men det, jeg trodde du hadde spørsmål om oppleggen, ja. Ja, nei, jeg kan sende den forms-greia, det er helt i orden, ja. Men det var veldig mange som hadde gjort varianter av det her. Men det som jeg... Det som alle sammen sleit med, da, veldig mange, det var å få komplette rader.
Og hvis man da tar utgangspunkt i en uke og bare skriver de ut, og så fikser man på det andre etterpå, så er man sikker på at man kommer rett. Og så må man passe på at man får nok av de, 4, 5 eller 6. Og det er klart en variant som jeg så noen bruker, det var at de faktisk i den switchen her regnet ut da, om det skulle være 4, 5 eller 6. Ikke sant? Hvis det starter på startdagen, minus så mange dager det er i måneden, matcher det også. Men det blir veldig tungt da, å drive og regne ut sånn på forhånd. Jeg synes det er veldig greit å bare løpe over og ha de to sjekkene her. Har vi kommet til startdagen, eller har vi kommet etter på mange dager der i måneden? Det er de to spesialtilfellene, og hvis ikke så skriver vi bare ut en celle med tall i. Ja. Siden det ikke var noe spørsmål, så kan jeg hoppe rett videre til utvidelsen av det her, som er å skrive et helt år ut. Så hvis året er 2014, så løper vi over månedene fra 1 til 12. Så bruker vi date-funksjonen som vi lærer om i neste forelesning, og make time. Og dere ser make time, den tar timer og minutter og sekunder, men den tar også måned, og så dagen, og så året. Så hver gang du løper gjennom, så vil det her være 1. januar, 1. februar, 1. mars, 1. april, og så videre. Og så de her er nøklene til date-funksjonen, det forteller hva du tar ut. F gir deg månedsnavnet, N gir deg ukedagen som den første er på, og T gir deg antall dager i måneden. Det der må dere bare slå opp i date-funksjonen for å finne ut. Men der har vi alt sammen vi trenger. Og da kan vi rett og slett bare lime inn den koden som vi hadde fra Oblig 1, og den kommer nå. Først den hardkoret tabellen, og så kommer akkurat den der, akkurat samme koden som vi hadde i Oblig 1. Og da har du plutselig en tabell for et år. Januar, februar, mars, april, mai, juni, juli, ja. Hvordan kan du gjøre sånn at det er 4 måneder i rekka? Nei, vi vil ikke ha det. Vi vil ha en og en, vil vi ikke det? Og da, når vi har kommet så langt som det her, så er det på tide å bruke JavaScript, og det er siste biten for å gjøre det komplett. Og det har vi ikke sett på enda, men jQuery er, for å skjule litt av kompleksiteten med JavaScript, så bruker vi jQuery som regel, og hvis vi skal ha litt sånn grafiske elementer, så bruker vi jQuery UI, User Interface. Så i forhold til den koden dere nettopp så, så har jeg et stilark her, som bare laster inn standardstilarket til jQuery UI. Og så, jeg skal si litt om linje 11 om et øyeblikk, laster jeg en gjeldende utgave av jQuery, og så gjeldende utgave av jQuery UI. Det er JavaScript-kode. Dere ser en litt rar besvergelse her. 2 skråstreker bare. Det er i stedet for å skrive HTTP kolon foran. Og grunnen til at vi gjør det, det er at hvis du skriver bare 2 skråstreker, så velger den automatisk riktig protokoll mellom HTTP og HTTPS. Og det er veldig lurt hvis du har et nettsted som kan brukes på begge varianter. Så derfor så vil dere av og til se det der. Men det betyr bare at den bruker den samme protokollen som nettstedet bruker. Så kommer den eneste biten av faktisk JavaScript-kode. Det er bare en anonym funksjon som sier at vi kommer tilbake til det her. Dette er jQuery-kode, men den der sier at jQuery skal lete etter alle elementer som har ID-tabs, og for det elementet skal du kjøre JavaScript-funksjonen tabs. Og det er ingen som forventer at dere skal skjønne det her nå med en gang, men det her får dere automatisk fra jQuery UI. Og det eneste jeg har gjort nå, det er at før tabellen min, så har jeg en div som heter tabs. Det er altså koblet til linje 15. Den diven, den går helt til slutten av koden min. Den slutter der. Og så ser du at hver måned, den er pakket inn i en div som er der, helt opp til der hvor jeg startet tabellen. Der. Ser du at den diven har en ID som er month underscore nummeret. Og så må jeg bare ha en bitteliten ting som jQuery krever, og det er at det er en liste. UL, og det er lenker som peker til nettopp den diven der nede. Hvis du bruker det her,
så ser det sånn ut. Det ser mye finere ut hvis skjermen din har litt mer oppløsning. Nå ser jeg på januar, klikker jeg på oktober, så ser jeg oktober, mars, april, mai, desember. Og det går veldig fort, for det er nettleseren som bytter, det er ikke serveren. Så når dere får en sånn kjapp tabell som det her på Bråten, så SAS og sånne steder, så er det fordi at det er JavaScript som gjør byttinga. Hvis dere husker hvordan fronter var i begynnelsen, så hadde de ikke klart å få inn det her, så de sendte en forespørsel til serveren som bygde tabellen helt på nytt for kalenderen. Hvis vi ser på koden, og det er jo det som er nyttig, så ser dere at den er veldig enkel. Det er en div tabs der, så kommer det en liste som er en lenke til hver enkelt tabell. Det er det som gir den raden øverst. Og så er det en div for hver måned. Så januar, den starter der, og går da selvfølgelig helt til ditt. Og så kommer februar, og alt sammen er pakket igjen hver sin div nedover. Og den, som sagt, den raden øverst her, det er rett og slett en lista som HTML-koden hadde. Hvis man nå, bare et litt øyeblikk, hvis du slår på utforskeren, så får du litt mer, litt lettere syn her. Så hvis du nå velger mai, og hvis du har litt høyere oppløsning, så blir det litt lettere å se at der har du den diven som er month 5, og ekspanderer du den, så får du ut den tabellen som du genererte med kode, og så videre, og så videre. Yes. Så når du ser som folk som har sånn nettsider sånn, der alt er bygd på ett, de refererer til forskjellige plasser, men så fint at det er diva du egentlig refererer til da. Det behøver ikke være diver, men det er til et eller annet element i koden din som inneholder det som du skal vise. Så div er en boks, men det behøvde ikke vært en div, det kunne vært en paragraf. Det kunne vært en P. Og så legger vi ut i den til den der. Ja. Men det som egentlig foregår her, det er at når den JavaScript-koden starter opp, så skjuler den alle divene, bortsett fra den første. Når jeg klikker på desember nå, det som skjer da, det er at den skjuler alle sammen, og så viser den desember. Når jeg klikker november, så skjuler den alle, og så viser den november. Og det her er veldig lett å skrive selv, men det er enda enklere å bruke ferdig funksjonalitet. De der linjene der. Men å skrive JavaScript-koden som gjør det her, det får vi faktisk til selv. Fordi at det er så himla lett å skjule ting. Så hele denne funksjonaliteten her er basert på at alt sammen er skjult, bortsett fra den du velger. Februar. April. Ja. Spørsmål? Til, jeg skal sende alle de fire der, bare sånn at dere får se det, men etter at fristen har gått ut.